of darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain. Sliter du i hverdagen? Føler du at livet en helt stor motbakke? Prøv Freia melksjokolade! Etter jeg begynte med Freia melksjokolade, så er livet blitt mye enklere. Bekymringene vekker og livsklysten er tilbake. Freia melksjokolade, et lite stykke Norge.